Velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen. I dag så tenkte jeg at jeg skulle lage bubble tea. Jeg har aldri gjort det før, og jeg har smakt det en gang. Men jeg har funnet to typer oppskrifter jeg har lyst til å lage. Hvis det her blir godt da, hvis jeg synes det er superdigg, så kan det jo være at jeg kan lage flere oppskrifter, for jeg har sett veldig mange fine oppskrifter som er litt sånn... Jeg ble litt nysgjerrig på, men først så starter vi med det basic, det vanlige og det enkle. Før vi fortsetter, gjerne lag denne videoen her hvis... Du skulle like det du ser, eller like bubble tea eller lignende. Gjerne abonner på kanalen hvis du er ny, det hadde også betydd veldig mye. Og kommenter gjerne i kommentarfeltet hva du liker i din bubble tea. Kanskje jeg kan prøve å etterligne en av deres smaker. Vi skal bruke to forskjellige typer te. Vi skal bruke en te som rett og slett er til iskaldt vann. Du skal ikke koke den opp. Det er cold infuse, eller hvordan du uttaler det. Jeg vet ikke hvordan du uttaler det. Den her synes jeg var litt dyr, for den kostet 69 kroner, eller noe sånt. Vanlig Earl Grey er en av de teene vanligvis bruker, og det kostet vel pakka 30 kroner, 39 eller noe. Og den inneholder selvfølgelig mye mer enn den. Men den her skal visst være superdigg å bruke til som bubble tea, så da skal vi teste den. Fikk en anbefaling av en kollega, så hennes oppskrift skal følge. Så det vi skal starte med er å koke opp 1 liter, og i utgangspunktet skulle vi bruke 2 poser te, men jeg velger å bruke 3 poser te. Så la oss koke opp 1 liter vann først og fremst. Jeg har kjøpt 2 typer perler som jeg tenkte jeg skal bruke. Tapioca-perler, eller hvordan det uttales. Begge de her må altså gjøres klart på forhånd. Du skal altså koke dem opp i vann og lignende. Det finnes også bløte perler som er ferdig. Men jeg fikk et inntrykk av at de her varer lengre, så lenge du ikke skal bruke dem med en gang. Og jeg har ikke tenkt å bruke alle med en gang. Tenkte vi skulle bruke den her med masse forskjellige farger i den isten vår her. Og så tenkte jeg at vi skulle bruke den i den andre isen, der vi skal ha... melk og sånt. De her er da kjøpt på en sushi-kjappe, men jeg tipper du kan kjøpe det på de fleste utenlandske butikker. Jeg kjøpte det i Horten nede ved torget, hvis noen av dere lurer på hvor i Horten. Jeg skal også bruke slik sirup som det her. Grenadinsirup. Den her kostet 99 kroner, så den var jo ikke akkurat billig den heller. Søtning, så skal jeg bruke noe som heter Sucrin Gold. Det er litt sånn, jeg synes det minner meg mer enn brun sukker enn vanlig sukker da. Men det er i hvert fall sunnere alternativ da. Her har vi 1 liter med kokende varmt vann. Vi bruker 1 liters mål. Og så tar vi vår Earl Grey tea oppi her. Det som er hemmeligheten i denne oppskriften er at du burde ha en sterk te. Så vi skal la teposene våre være i det vannet her til det er kjølt ned, rett og slett. I sånn, ja, 25-30 minutter i kjøleskapet. Dette er jo da riktig nok te til flere. Det er jo ikke bare til 1 porsjon, eller 1 kopp. Sånn. Så det jeg gjør nå er at jeg bare putter den inn i kjøleskapet. Så går vi over til den andre teen vi skal ha. Her var sånn liters flaske. Oppi her, så skal du bare tilsette 3 slike. Det her var fancy. Skikkelig fancy. Jeg har aldri vært borte i sånn kaldt te før. Den her skal vi da fylle opp til 1 liter med kaldt vann. Og så skruer vi igjen. Og så rister vi litt sånn her. Og da skal vi bare sette den her i kjøleskapet. Og så får den bare stå der og bli kald. Kanskje vi skal rett og slett prøve å lage videoer frem til vi finner den perfekte bubble tea, som er liksom den beste du får tak i. Eller laget hjemme riktig nok. Men nå, så da skal det her slappe av 20 minutter, halvtimes tid eller noe sånt. Kanskje lenger til og med. Mens jeg satt på isbitmaskinen, for at isbiter er en viktig del av det her. En annen ting er at du burde egentlig ha et sugerør med stort hull. Og det har jeg ikke. Da er jeg tilbake. Jeg tipper at det har stått lenge nok i kjøleskapet nå. Jeg har jo rukket og tre igjen, dusjet og hele pakka. Så la oss se på hvordan det ser ut. Den er faktisk ikke kald, den er lunka, men vi tar ut de her. Det er sikkert fordi den står som type termo-ish. Teen er nå i hvert fall veldig mørk, og det liker jeg. Den her er jo kald, men der står det anbefalt at man skal riste litt innmellom. Nå skal vi lage bubba-kuler. Ja, hvordan gjør vi det her? Vi skal ha kuler oppi kokende vann. La det trekke i 5 minutter i det kokende vannet. Vi starter med de brune perlene, tenker jeg. Sukkerperlene. Vi trenger ikke så mye vann, for vi skal heller ikke ha så sykt mye perler. Og så koker vi bare der, og popper, sånn at vi får kokt opp. Kollegaen min sa at 2 spiseskjeer med sånne kuler i glass og holde cirka. Jeg vet ikke til hvor mange vi lager, men... Vet du hva, jeg tar bare sånn, ja. Koke i sånn 2-3 minutter nå. De har begynt å flyte litt sånn rundt her nå, men vi venter litt til. Vi tar dem av nå, så skyller vi dem i vann i 20 sekunder. De var veldig myke også. Da hopper vi tilbake igjen, og så koker vi opp det vannet der også. De andre skal koke i 5 minutter, står det. Rør rundt her, 5 minutter fra nå.
Da har det gått 5 minutter her. Skal vi se hvordan de her ble. Jeg ser som erter og sånt nå i fargen, men når du skyller dem så blir det mye finere med en gang. 20 sekunder cirka. Fyller med godt med isbiter. Nesten halvt glass. Nå skal vi ha en sånn spiseskje-ish med sukrin gold. Det er litt opp til deg hva du velger å ha. Du kan ha vanlig sukker også oppi her. I det andre så skal vi ha sirup. Sånn kanskje. Du kommer an på hvor søt du vil ha den da. Oppi den fargerike så skal jeg ha disse fargerike kulene. Ta cirka 2 spiseskjer. Ta cirka 2 spiseskjer med sånne kuler oppi der melka skal være også, av den sorte. Ideen hadde kanskje vært å ta kulene først, men vi skal jo røre oppi her, så det spiller ingen rolle. Og så tar vi teen oppi her igjen. Sånn. Jeg flytta kulene seg sånn ned uansett. Så fancy den så ut. Oppi her så tar vi først teen, nesten helt opp, sånn. Og så tar du melk, sånn. Så skal vi røre oppi her. Sånn. La oss smake. Jeg har lyst til å smake på de kulene også, for å si det sånn. Jeg vil starte med den her, for den er jeg mest nysgjerrig på. Jeg tror kanskje jeg tok litt mye sirup oppi, men vi har masse te. Så jeg bare blander med mer te oppi. Ja, veldig, veldig søt det. Jeg har bare så sykt lyst til å smake på sånne kuler. For jeg har faktisk smakt på Google til én gang, og det var 2 år siden eller sånn. Oi, så sykt seie. Det kan være at 5 minutter var kanskje litt lenger som det stod på pakka. Jeg vet ikke hvordan det skal være, helt ærlig. Jeg tar opp litt mer te oppi den her. For å blande ut. Mye bedre. Jeg vil nok ikke blande så mye syrup oppi. Jeg vil ta mye mindre syrup oppi, ja. Og mer te. Men det er liksom personlig hva du liker. For den er veldig søt nå. Den grenatinen gir en ganske god smak. Og de kulene var sykt fancy å tygge på. La oss smake på den med melk i. Den er jeg sykt spent på. Der kan vi også tilsette mer søtningsstoff hvis vi trenger. Skal jeg prøve kulene også, samtidig? De kulene minner meg om sånne gummibjørner. Det her likte jeg. Det synes jeg faktisk var veldig godt. Jeg vet ikke helt hvem jeg synes var best. Den her var mye søtere. Mye mer sånn typisk litt sånn saft på en måte. Dette ga meg vibes av iste. Kunne godt ha tilsatt litt mer søtningsstoffer. Sukrin liksom, hvis du ønsket. Skal du lage det hjemme så kan det fort koste litt der og da, men du får jo mange flere porsjoner. De kulene, bubble-kulene, holdt jeg på å si, det der. Jeg husker ikke hva kulen heter engang. Ta på, ja. De kulene der. Mener jeg at jeg betalte 140 kroner sammen for de to pakkene. Jeg mener altså at det er absolutt verdt det å lage hjemme. Jeg tror også at vi ikke har funnet 100% favoritten enda. Og at vi skal eksperimentere litt til. Jeg sa at jeg var litt usikker på om bubble tea skulle være sånn. For jeg så på meg at de poppet. Men så snakket jeg med min kollega, som har mye mer peiling på det her, og hun sa at nei, de skal være sånn super chewy, altså veldig gummiaktig, altså tygge på de du koker selv. Men de du får kjøpt ferdig, som da riktig nok lå i hylla rett ved siden av, som er ferdig kokt liksom, som du bare trenger tilsett i bubble teaen din, de er sånn som popper når du tygger. Så da vil jeg heller anbefale dere som vil ha den lille poppingen når du tygger å kjøpe ferdig kokte. Ikke kjøp de jeg kjøpte nå, med mindre du vil ha noe super chewy og ikke poppinga. Men fortsatt kjempegod da. Jeg vil fortsatt anbefale dere å lage dem, og du kan faktisk lage de lignende drinker uten disse kulene hvis du ikke har kulen engang. For det var superdigg, absolutt. Kommenter gjerne ned i kommentarfeltet om du har laget bubble tea, om du har noen forslag til noen gode teer. Og så snakkes vi snart i en annen video, ikke alt for lenge. Ha det godt! And now I know